Takk, president. Takk til statsråden. Jeg håper jo det går bra. For det er vi jo helt avhengig av. Men jeg blir litt bekymret når statsråden sier, peker på dekke behovet i samfunnet, og i hele samfunnet og i hele landet som alle er så glad i. For jeg er jo glad i det landet. Men jeg mener ikke at vi dekker behov i hele landet ved at det sitter en forsker på hvert nes, som statsråden tidligere har jublet for. Jeg mener at god forskning, kvalitative, robuste forskermiljøer, treffer hele landet. For det er det å tilgjengeliggjøre den forskningen for alle bedriftene i alle lokalsamfunn som bidrar til at vi skal løse fremtidens problemer. Og det er jo ikke sånn heller at vi vet nå hva som er behovet i hele samfunnet og i alle bygder om noen år. Altså Kongsberg Automotive, de brukte 15-20 år på å utvikle de hjulopphengene i lettmetall som bidro til, basert på grunnforskning, som bidro til ikke bare det næringseventyret, men å løse en hel masse andre problemer som vi ikke visste vi hadde. Sant? Sånn at jeg mener, president, jeg håper det går bra, og jeg stoler jo på at statsråden vil at det skal gå bra. Men er det virkelig sånn at statsråden mener at ved å spre forskning tynt utover, og ved å ha forskningsmiljøer i alle grender, er det det statsråden mener er å bidra til å løse de utfordringene vi har i samfunnet? For det er jo ingen som blir god alene. De som skal sitte og løse de problemer vi ikke vet vi har enda, de vil jo helst ikke gjøre det alene. Og vi får ikke fremragende miljøer heller ved å sitte alene og forske. Og så må jeg henge på, hvis vi skal løse dagens utfordringer og fremtidens utfordringer, så er vi som lite land avhengige av å gjøre det sammen med andre. Vi er nødt til å ha mye mer internasjonalt samarbeid, og vi er nødt til å ha et mer utpreget samarbeid i Norden, for heller ikke innenfor KI eller kvante, så har vi mulighet til å ha parallelle kunnskapsmiljøer, kanskje ikke i Europa, men i alle fall ikke i Norden. Så for å bli best på noe, og for å vinne noen, ikke bare utlysninger, men for å vinne i næringsutvikling, så er vi nødt til å bli best på noen områder, og da må vi velge, og da må vi jobbe sammen for det. Så hvis statsråden kan svare på det konkrete spørsmålet om en forsker på hvert nes en gang til, så hadde det vært fint. Takk.